God dagen. Nu är jag på väg till ett litet öretvann. Tänkte jag skulle pröva han på isen lite där. Ja, det börjar bli några år sedan jag fiskade ordentligt i det vannet. Fiskade ganska mycket för jag var yngre. Har fått en del fin öret där. Vet att det tar öret på 2 kilo i det lilla vannet. Nej, jag är spänt. Vet inte helt vad vi kan förvänta idag. Så vi dundrar oss här. Fremme på vannet her. Nå er jeg fremme. Og det er ganske blåst det faktisk bra her i dag. Tross at det var meldt vindstille, men det er en ekstremt vindutsatt plass da. Jeg skulle prøve meg inn her først i dag. Akkurat nedfor det treet der, eller atmen det treet der, ligger. Så dotter, der kommer det ned en bekk. Så litt siden er det liksom åpningen på isen der. Så utenfor der bruker jeg å være bra med fisk, eller brukte i hvert fall den gangen jeg fisket her før, eller de gangene jeg fisket her før. Fisket her, som sagt, mye for en del år siden. Så vi prøver den der, så ser vi. Det første ålet her, så tenkte jeg skulle prøve å kjøre på med det samme som funket veldig bra da vi var på Beiarfjellet for ikke så lenge siden. Nemlig en mormyrska i grønn, gul og oransje. Egnet med en stykk makk. Vanligvis så egnet jeg jo alltid de med maggot, men oppe på Beiarfjellet så var det åpenbart makk så gjaldt. Og derfor har jeg lyst til å teste det litt mer ut i vinter. Se om det er bra flere plasser, rett og slett. For det har ikke jeg gjort så ofte. Så da kjører vi på med en litt sånn... Prøv begge delene i dag, da. Kanskje vi finner ut hva som funker best her. Da vi ser om det... Står noe rett ned fra her på direkten. Kan du gjøre det? Sjekk av dybden også. Jeg tror det er sånn passelig dybde her. Håper jeg, i hvert fall. Jeg tror det er greit med folk og avstand fra land. Nå er vi bunn. Ja. Fin dybde. Det blir sikkert å variere litt avstand fra land bare for å... Altså i ulike hold bare for å se hvor... Se hvor det ser ut som det blir best. Jeg sier jo ofte at jeg må huske å stenge bare eller stå. Det er så vidt sant, men så gjelder det å fiske ørret da. Nå vet jeg ikke hvordan det er etter andre fisker. Røye forresten, da er det kanskje bedre å fiske aktivt. Hvis du har noen mursker. Men du kan godt fiske aktivt etter ørretten også. Og det er det gjerne. Små bevegelser som gjelder. Og det å holde mye i ro da også. Det er faktisk... Du kan ikke sette sånn her i murskestang. Det er en liten vits. Små bevegelser. Så merker jeg ofte det at øretten tar veldig ofte i det du slipper ned. Så det å dreie opp en gang iblant er faktisk en god idé. Den tar veldig ofte i nedsleppet. Veldig ofte at du slipper ned, og så tror du at du er i bunn, og så skal du begynne å dreie opp, og så er det egentlig en fisk på. Bare slipper ned rett i munnen på din nesten. Nei, vi lar den her stå, så borer vi noen flere hold. Oi, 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 fisk på gang, helt til starten. Herlig. Ok. Rett på gang.
på gang. Stekker det sånn. Det er på maggåten forresten han tok. Maggåtstangen her. Hva er den? Da pinner jeg ikke så dum den der, altså. Plass mellom 250 og 300 gram der. Fin steikfisk, fin steikfisk. Ok, da sotter meg ned her nå. Sitte og følge med stengeren min litt. Jeg er veldig surt i dag, altså. Jeg sa det veldig sted også, kanskje, at det blåser en del her, selv om det var mer til vindstille. Det er vel rundt en 7 minus, så 7 minus og vind, det blir fort ganske kaldt, da. Egentlig det aller verste når jeg er på isfiske er når det blåser, synes jeg. Da tar jeg heller 20 minus og vindstille, altså. Det er bedre. Så, nei. Jeg har sett noe å følge med. Da tar det litt av stunden siden jeg fikk den første. Så vi får håpe det blir flere. Ok. Fisk nummer to på gang, endelig! Ruse fast der, slangen og det meste. En fisk er det i hvert fall. Nei, jeg mistet vi han. Nei. Ja, han er der. Jeg tror jeg mistet han, altså. Jeg trodde jeg mistet han. Jeg er på makt denne gangen. Der mistet han. Kjipt. Ah! Det var kjipt. Ja, det spørs om det blir noe mer i dag. Kan enda bare bli en. Jeg har snart tenkt å pakke sammen nå. Tenkte jeg, yes, blir det to. Men så mistet vi den der, da. Jeg var ikke noen monster av en ørret, så det går. Vi skal nå overleve det, men det var litt kjedelig. Vi er ned på igjen, skal vi se. Han sto og ventet under her. Ok, vent da. Han står her. Nei, ok, vent. Vent. Der. Og ventet rett ned for ålet. Og vi mistet han på nytt! Er det mulig? Han er faktisk litt større, tror jeg. Ok. Er det? Det er mulig å håpe at han fortsatt er det, da. Det hadde vært litt sykt. Men han er faktisk han fortsatt. Se. Denne gangen, da. Steikøret, tror jeg. Han datta i holdet, men vi fikk berget han. Trekk noe så rett. Det var komisk, altså. Ah, smelt. Jeg har jo stappfull mage av et eller annet, ser ut som etter hvert har spist den her. Det blir ok å fangst i dag. To fine steikøret her, for det lille vannet her nå, så det er greit. Vi får se når det tar den til enda på direkten, men... Deilig! Det var litt artig, altså. Men det er typisk øret det her. Ja, selv om du mister den, så kan den være... Kjent på å bite på nytt.
noen ganger mestet den der, to-tre ganger, to ganger i holdet, tror jeg mestet. Det var litt spesielt da. Så ivrig bruker det ikke å være, men ofte hvis du har dem på, så får du dem på nytt igjen, hvis du mestet dem. Nei, det var artig. Artig opplevelse. Ok, da var jeg tilbake til bilen igjen. Tilbake til bilen igjen. Åh, det var godt det altså. Det er godt å få varme disse nå. Men ja, det ble to stykker fine steikere til i dag. Greit det for en liten formiddagstur. Hadde på to til jeg mistet. Så jeg sier meg fornøyd med deg i dag. Så vil jeg bare si helt avslutningsvis at jeg synes det sykt artig og nesten litt rørende å se hvor mange flere som abonnerer på YouTube-kanalen min nå. Det har vært mye i det siste, og det er utrolig artig. Jeg setter så pris på det. Dere aner ikke. Så vennligst, fortsett med det, folkens. Dere som ikke har gjort det enda, abonner på YouTube-kanalen min. Så når vi 1000 i løpet av dette året. Det er det som jeg håper. Så ses vi ikke så lenge da. Ha det bra!